kunne egentlig tenke meg å bare flytte inn i alle hus her. Ja, tom blekke, da. Hverdagslykke, det går liksom igjen her. Det er bra. Det aller meste er jo hverdager, så hvis man er happy i hverdagen, så har man vel et relativt bra liv, vil jeg tro. Så det må være et bra mål å ha. Hverdagslykke, det er viktig uansett hva du driver med. Hvis du har det godt og trives, så går du utover den prestasjonen du skal gjøre, i hvert fall for min del, i trening. Hverdagslykke, det er jo hus vi snakker om, så er det jo forståelig det. Så her er det bare å begynne å bla. Prestasjon øker hvis du har hverdagslykke, og den skapes jo på hjemmebane, og ofte da i eget hus, så klart. Det er noe som jeg tror alle kjenner seg igjen i, og som de ønsker å søke. Ja, sier åpen løsning, da, stue og kjøkken. Det å først lage god mat på kjøkkenet, og så ta med seg til stua og spise, det er kanskje favoritten. Jeg tror nok faktisk, hvis jeg hadde fått det som jeg ville, at jeg hadde fått det treningsrommet som jeg ville, så tror jeg favorittplassen min hadde blitt det, hvis jeg kunne fått det som jeg har kunnet drømt om. Favorittplassen min i et hus er enten i hjemmekinoen, eller oppi, jeg må jo si at jacuzzien hører til huset ettersom det er innebygd, da. Så å pendle litt mellom de to rommene der, og kanskje i badstua hvis det er kaldt. Jeg svarer ikke som Petter, jeg holder meg litt ned på, og så svarer ikke jeg soverommet. Selv om han kanskje ikke svarte andre, men det er det han mener. Han kjører ikke si det. På Lillehammer da, og egentlig så trives jeg veldig godt med å bo der. Med tanke på at jeg er skiløper, og det er så god skiforhold der. Så akkurat nå er det der jeg vil bo. Skal bygge meg et hus nå, så skal jeg bygge meg et hus i Trondheim. Det frister faktisk litt å starte fra scratch og få seg tomt og bygge et hus. Det er noe jeg ser på som spennende. Det er på en måte et prosjekt som ligger langt frem i tid da. Jeg kan vel ikke legge skjul på at jeg hadde bygd huset mitt på Bjøsen. Men jeg trives godt der og i Trondheim, så jeg tror nok jeg måtte ha bygd der, så kanskje ikke så langt fra der jeg hadde bodd, så har jeg vært kort ved hjem, men det er greit å ha litt drømmer, det vet jeg gjennom idretten.